Fjern! Snudd på hodet. Og ikke nok med det, Karlsson. Nå har vi et mord vi skal oppklare også. For jævlig. Som takk. Som dere sikkert vet, kom ni norsken på 1800-tallet, og var en enst rare med få nordisk, dansk og antik norsk. Men disse gamle språkene ikke hva vi leter efter. Nei, i dag leter vi efter det ekte norske språket. Denne saken veldig viktig. Jeg håper dette kan gi meg mer innsikt i saken. Oppfattet? Og ikke nok med det, Karlsson. Nå har vi et mord vi skal oppklare også. For jævlig. Se på denne brutaliteten, Karlsson. Hvem kan ha utført det så kallet blodig mord? Ja, det gjorde jeg. Dette forferdelig. Hva menes med dette? Vi må ta kontakt med... Du vet hvem. Er du sikker på det? Etter siste gang? Det er ingen valg, Yngve. Dette var eneste sjanse. Ok, vi må ta dette noen annen sted. Møt meg der. Om 3 timer. Dette har allerede gått alt for langt, Karlsson. Jo, jeg vet det. Lei meg, men vi må ta kontakt med den du vet. Vi har tatt oss gjennom verre saker. Vi tar oss gjennom dette også. Du banner med den beste detektiven jeg noen kan samarbeide med. Vi gjør dette litt sammen, Karlsson. Jeg går og treffer han. Bra. Vi snakker sikkert. Nå tar vi det i sekken. Du, ja. Dette en advarsel, herr detektiv. Dere sitter i skiten langt opp til ørene. Ikke tenker det vi har oppdaget.
hele Norge kommer å snus på hodet. Er det mulig at morden ikke arbeider alene? Det finnes hemmeligheter med denne saken som mørk. En konspirasjon større enn oss. Politiet og hele staten. Hva skal vi gjøre? Vent. Hva var det? Karlsson, er det bra med deg? Karlsson? Karlsson? Hvor er du, Karlsson? Karlsson? Yeah.